Jeg heter Ole Morten Hagen og jeg da bonde opp i Brandvall i Kongsvinger kommune. Der driver vi kornproduksjon på cirka litt i underkant av 1300 mål. Litt over 600 som jeg eier selv, og resten blir leide inn. Og driver da så til en 400-500 mål med høstkorn og resten vårkorn. Og resten av driften består av skogbruk. Forholdsvis eller en 12, underkant av 12 000 mål med skog, som eiendommen min disponerer. Da. Jeg har jordsmål fra bra, fin måljord til sandjord og til stiv planningsleire. Så det ble planert på 70-tallet og med både bra resultat og meget dårlig resultat. Så vi har noen utfordringer. Noe jord som er selvdrenerende og noe som trenger systematisk grøfting, selvfølgelig. Det er det. Så driver du å utvide jordbruksarealet ditt også? Ja, jeg prøver litt rann. Det går litt smått, men vi prøver så godt det går. Forklar prosjektet. Ja, vi driver og snur en myr som lå mellom to skifter. Da. Et på 40 dekar på ene siden og et på 7 på andre. Og så fikk vi tillatelse til å ta opp en myr på litt i underkant av 50 dekar midt i. Og det ser jo ut som at vi skal komme i land med det i løpet av et års tid. Da. Så det blir bra. Hva gjør dere da fysisk for å få jordbruksareal ut av det? Vi grøfter rundt først, så vi får ut overflatevannet. Og så går vi ut med en gravmaskin og kjører på stokkmatter blant annet og tar av det øvre laget, ca. 2-2,5 meter. Og så treffer vi da et fantastisk mållag like før sandlaget. Og det prøver vi å ta vare på. Og så løfter vi det inn, det mållaget prøver vi å løfte inn i og blande inn i sandjorda som vi finner under all myra. Da. Og så blander vi dette der og håper at det skal bli brukbare landbruksområder etter hvert. Da. Når det kommer til jordarbeidingen, da, hvilke strategier har du? Du har blant annet tidligere kjørt litt redusert. Ja, vi har kjørt redusert, men en del ugrasproblemer, og så er det litt RMP-tilskudd som du har litt i bakhuvet på disse bakkeplanerte arealene. Så veier de opp litt imot hva du får igjen i avkastning på avling, da. Selvfølgelig. Men vi høstpløyer. Og kjører også redusert på en del areal, det gjør vi. Så alt høstkornet blir høstpløyd. Og så kjører vi mest mulig redusert på vårkornet. Da. Her vi står nå, så har det vært høstpløyd? Her er det høstpløyd, ja. Det er det. Og hvordan er det du tar igjen arealene etter at det har vært pløyd eller høstarvet? Nei, da, sånn som det er her, så forholdsvis bra pløksle, så kjører vi bare en multivarv som vi kjøpte en kombiarv for, det tror jeg mener jeg var i 2014, av Akershus traktor, og den kjøpte jeg den, for jeg har prøvd alt som er til harver, tror jeg. Og da kjøpte vi den i den kombinasjonen at du kunne ha ei som det gikk an å kjøre i stubb med, og samtidig gå ut og kjøre litt på pleia med. Og det synes vi fungerer meget bra, da. Så vi har full gjennomskjæring og sloddeplanker og ja, noen etterharver og noen ribbetromler, så den blir bra. Det gjør det. Hva var bakgrunnen for valget av den harven? Nei, det var vel... Det vet jeg ikke, det var han selgeren som overbeviste meg, sikkert. Nei, vi har kjørt Hors og Kverneland og andre kultivatorer, da. Kvæderstad, blant annet. Og fikk liksom, følte aldri alltid at det ble plant nok, eller bra nok, liksom. Og så, da gikk vi for den multivarva, og det synes jeg egentlig fungerer veldig bra. Det gjør det. Det er jo harv som er mer åpen enn en tradisjonell såbeshar. Hvilke fordeler får du ut av det? Nei, det er det som sagt når vi kjører redusert i halm eller i stubb da, på våren, så klarer vi å ha gjennomstrømningen i harva. Da vi kjører da med, vi har en tresker med en high-speed cutter, og den gjør jo veldig, veldig små halmlengder. Så det synes jeg fungerer egentlig veldig bra. Da. Så og det blir jemt og fint, og ja, en eller to overkjøringer, og så vi det med Vederstad oppgitt etterpå. Da. Det gjør vi, og det fungerer slik noenlunde. Bruker lite tid i hvert fall, og samtidig sparer litt diesel. Da. Og til å trekke 5-meters harva, så har du 185-meters klasstraktor. Hva er bakgrunnen og erfaringene knyttet til den? Nei, den der er bare bra erfaringer med, egentlig. Vi kjøpte den brukt, den har gått 1200-1300 timer,
Og ja, nei, veldig, veldig dieselgjerrig, og det er jo jondyrmotoren, men allikevel, han er jo dieselgjerrig og god å kjøre, og ikke noe vært noe spesielt tull med den, nei, så langt. Da. Har vel en 17, 18, 1900 timer på telleren nå, tror jeg. Så den har fungert brukbart, den. Det har den. Bra komfort og veldig, veldig fin å kjøre, da. Det synes jeg er den største fordelen med, at den er veldig... At den er veldig behagelig, veldig komfortmessig bra, da, synes jeg. Og prismessig gunstig, da. Det veier litt inn i dårlig kornoøkonomi, det jo. Og ikke bruke opp alle penger på stål. Til det arealet på 1300 mål, da, mange traktortimer blir i løpet av året? Nei, det blir vel litt så mange. Det blir vel ca. 250 per ekvipasje, tenker jeg. 500, og så 150 med sprøyting, ja, kanskje. Varierer jo litt i det, selvfølgelig, men... Så det blir vel 650 timer, kanskje, i løpet av et år. Da. Jo mindre timer det er, jo billigere blir det jo. Hva er det du dyrker på arealene dine? Vi har høstveite, rugveite, fordelt på 50-50. 300 mål rugveite og ca. 300 mål høstveite, og bygge havre på resten. Deler omtrent det gjenveiene 600 mål på bygge havre. Og så har du noe areal du låner bort for å få litt vekstskifte med andre kulturer? Ja, vi har samarbeid med en nabo litt lenger nord for der jeg bor, og han er jo ivrig potetdyrker, da, så de er jo stadig short på jord i distriktet her, så da leier vi bort mellom 100 og 150 mål i året, bruker vi å leie bort til han som jeg samarbeider litt med. Da. Så han er kjempehappy for det, da, for å dyrke knolla sine. Du var selv potetprodusent en gang i tiden? Ja, jeg produserte poteter frem til, eller jeg solgte sist i 2003. Det gjorde jeg, og da drev vi var vel opp igjen 400 dekar på det meste, og avviklet litt etter det da. Så i 2003 gikk de sist ut av lagrene, da, kan du si. Det gjorde det. Så etter det ble det bare kornproduksjon. Og hvilket kornslag er det som er artigst å dyrke? Høstvete og ryggvete, uten tvil. Det er en bra utfordring. For høstkornet har bra potensial her også? Ja, enkelte år så er det, vi sliter jo med overvintringen. Hvis du skar ikke så mye lenger sørover, kløfta nedover Østfold og Vestfold, så har de en høyere temperatur. Og, så vi sliter litt med overvintringen enkelte år, det gjør vi. Så vi får jo... Vi får jo aldri disse bamseavlingene som de prater om sørover, men det blir da grønt, og vi tresker av noen korn, så det blir da noenlunde. Hvilket avlingsnivå er det du sikter mot i år, og hvordan ser overvintringen ut i år? Nei, men gold for meg har alltid vært å prøve å komme over 500 kilo i snitt, da, på det arealet jeg driver. Og det er jo alltid fra, vi har alltid fra toppjord til dårligjord, da. Så hvis vi klarer 500, da smiler vi. Det gjør vi. Ingen kjempeavling, men da må du kjøpe billige traktorer og billige harv, da, så går det an å få det å gå i pluss allikevel. Og når 500 er snittet, så er det høstveiten og høstruget som drar opp. Hva er det du topper deg på? Nei, vi har jo kjørt 10 tonn på hektaren, vi har det. Men det er jo bare et jubelår innimellom det, da. Så hvis vi ligger mellom 5-6 tonn eller 600 kilo på dekaren, da er vi fornøyd. For vi sliter litt med litt utvintring og litt marginale områder og sånn, så det... Da er vi fornøyde, ja. Det er vi. På slutten av 90-tallet så bygde du deg skikkelig kømtørkeanlegg. Ja, skikkelig og skikkelig, men vi bygde da i hvert fall et med gjennomkjøring og samle. Vi sto i valget om å gjøre i stand et gammelt anlegg og shine opp det i den gamle drivsbygningen. Og da var det en klok herremann ved navn Erik Hol ved Fellekjøpet som sa det at det kan du sikkert gjøre, men da kommer du aldri til å bli fornøyd. Og da følte vi rådet hans. Og da begynte vi å bygge dette her, og det sto vel ferdig, ja, jo 98-99, husker jeg helt innom. Der, og da bygde vi med dobbelttørke, med automatisk snuing, og vi har ikke vektceller, det har vi ikke, men det går jo an å ettermontere hvis den vil, men så langt har vi ikke kommet igjen da.
Så vi tørker vel, det 24 kubikk i hver sats, og da tørker den ene og kjøler den andre. Og det, fordelen med det jo at da jo tørka alltid operativ. Elevator og alt kan du gjøre hva du vil med under innnesting, og det kommer inn store mengder korn om du vil legge det ut og lagre det, så du slipper å hopes opp og går det bra litt forskjellig. Så det en veldig, veldig smart løsning. Det det. Så du tørker og lagrer alt kun du dyrker? Ja, det gjør jeg. Lagrer alt og leverer på... Ja, januar, februar, utover. Det hender det beliggendest i mars og april, men det er ikke så ofte det da. Vi prøver å få det av gårde i januar. Litt på logistikk, selvfølgelig. Inntekten og kostnadene knyttet til et sånt anlegg er jo en ting, men hva tenker du rundt det å ha et eget anlegg? Nei, det er jo en utrolig befrielse å ha et anlegg der du vet det du tresker om dagen blir tatt hånd om. Stort sett klarer vi det, hvis det ikke er alt for rått da. Nede på Kongsvinger, som det nærmeste mottak her, der er det en flaskehals. Å ha da en gårdskar stående der og i 4 timer i kø, det koster penger. Og liksom, da du er ferdig med treske om dagen, så er det bare tørka, så er det å gå eller spise kveldsmat. Så det er en meget, meget behagelig situasjon. Så det setter jeg veldig pris på da. At du har et apparat som kan ta imot litt bakover da. Det er jeg fornøyd med. Hvordan ligger han med våronna hittil? Ja, kunne vi kanskje ha gått litt glattere, men vi er noenlunde ute da. Vi skal vel bli ferdige om en 2-3 dager hvis det alt... Alt går i boks da, så ikke blir noen havarier eller at det kommer noe utrolig mye regn eller et eller annet, så skal vi være ferdig til 17. mai i hvert fall. Og det er, da er vi fornøyd i området her, er vi ferdig til 17. mai, da er vi liksom, da er de fleste happy. Og hvilke strategier har du da for resten av vekstsesongen i forhold til å følge opp? Nei, det blir å følge med litt spesielt da, på høstkornet, da, som det har jo vært veldig kaldt og greier, så vi har Flex, en gjødselprodusent på Kongsvinger, som driver med flytende gjødsel, så nå kjørte vi litt på grunn av kulla, så kjørte vi ut både fosfor og kali på Østveiten sammen med litt nitrogen, og det håper vi da, det er jo en veldig dyr løsning, men vi håper jo selvfølgelig at det skal ha litt utlag da. Så kom jo ugrassprøytinga i gang, har vi begynt med på rugbeiten, så den kjører vi. Og stråforkorting da, med stråforkortet med modus start også, og vanlig ugrassbekjempelse i rugbeiten. Og så kommer det fortløpende etter hvert, da kommer det jo vårkornene. Tidligste bygget som jeg sådd for 14 dager siden, det kom jo, og så går det hånd i hanske det til du er ferdig da. Så det blir... Og været da, det er jo, vi påvirker jo 30%, og så det rundt oss er jo 70, så det er opp til han med det store blå taket til å bestemme hva som skjer. Når vanligvis er innvesting her? Vi begynner som regel rundt 1. september, da det kan jo ikke være litt før, men slik tommefingerregel er vi cirka 1. september vel, til 20. da går det for fullt liksom. Det gjør det. Så vi er det samme med høstkornet. Vi er veldig marginalt da, på høstkornet og får sådd det, i hvert fall før 10. september. Da. Så det hender jo ikke det går. Så da blir det både 20. og 25. Men, og da blir det litt blandet resultat til våren. Kan bli. Du nevnte for meg i sted at folk kom til å glise litt da vi intervjuet deg, for du mente det ikke var så positivt etter deg. Nei, det var. Ja, men du kan vel si det, at hvis den regner bedriftsøkonomisk på det, så må du jo være litt ivrig ildsjelt, skal du drive med dette her da. Hvis du regner jordpriser og hva de betaler på jorda ditt og datt, men det er jo gledelig at noen vil drive og klarer å få se noe positivt i det, og det gjør for så vidt selv også da, det er godt å være sin egen herre og bare nesten gjøre som du vil da, hele dagen. Men ja, jeg var veldig ivrig bonde for
30 år siden kanskje, men det kjølner litt etter hvert. Du fikk et tips eller ganske klart svar når du snakket med Trygve Hegnar på et tidspunkt, du var bondelagsleder. Ja, han gjorde det at da bare vi sette gårdsbruket mitt i perspektiv til kapitalavkastning, og da satte vi opp en sum, eller hva det liksom galer ble omsatt for den gangen, da. Og jeg klarer jo aldri i verden å forente den gården på det jeg driver med, og da bare tittet han på meg, så sa han at selg den. Sånn. Og det har kanskje vært riktig det. Men du driver allikevel, og hva er det som inspirerer? Nei, det er jo selvfølgelig at det vokser, og at enåret, det er jo litt med vær og utfordring det også, selvfølgelig. Det er jo litt moro det, og enåret går alt på skinner, og neste år så er det mye klunder da. Og bablingen blir bra, og da er vi happy alle, og da det er dårlig da, så da må man jo bare suge på labben da, det er ikke noe annet å gjøre det. De fleste, jeg var jo med i 18 år, som mange andre, så jeg husker jo det med god margin. Det var ikke så mye pluss blå tal i regnskapet da. Vi får håpe på et helt annet år. Lykke til. Ja, takk for det.